Du har en venn i meg. Du har en venn i meg. Beklager om vi er litt stille, men jeg tror vi er veldig konsentrerte, for da har vi ramlet så mye ned og dødd så mange ganger. Ja. Ok. Checkpoint. Ja. Ja. Oh, ja. Watch yourself. Watch yourself, ok. Ok, sier du om det er rett inn. Turn it off. Destroy it. Ja da. Nå gjør vi alt her. Sånn! Ha! Ha! Så det så. Checkpoint. Ok. Munt. Munt? Munt. Åh, Gud. Åh, Gud! Au! Ah! Nå har jeg gjort noe dumt. Kan jeg teleportere til deg, eller? Jeg vet ikke om det gjør deg så mye tjeneste. Vent litt nå. Nei, skal vi bare satse alt? Jeg holder ingenting. Ja. Unnskyld. Å nei. Nei! Og så døde jeg ikke helt. What? Sånn. Ok. Den blir vrien, sa jeg bare. Er det mulig? Ok. Nei, han er jo klin umulig. Jeg er nesten, men hvordan skal jeg klare å trenger? Ok. Jeg er helt ærlig, forstår jeg ikke hvordan jeg skal gå an og gjøre det der. Jo da! Oh, wow! Åja, det er sånn man gjør det. Send tre over og fikse det etterpå. Det var litt mass. Oi, hva er det for noe? Skal vi se. Hva står der? Off, opp og on, ned, mekanism. Skru den på. Nice. Hva skjedde nå? Ja. Det fikk jeg kjempebra til. Åja, se her nå. Nå kommer jeg meg opp igjen, vet du. Vent litt nå. Nå må vi få... Ja. Vent nå. Der, ok. Vent litt. Nei, vent! Jøk! Ok. Men jeg aner ikke om vi er på vei opp på bilen, da. Neida, vi bare... prøver litt forskjellig. Oi! Turn it on, ok. Oi! Åh, nei! Ok, du begynner, og så står jeg her og venter. Ok. Tenk deg det om vi skulle gjort alt dette her uten TP, Bjørn. Da hadde vi brukt litt mer enn 3 timer, for å si sånn. Haha! Åh, det ser så bra ut. Ok, skal jeg prøve? Nei, det gikk jo... Det gikk ikke. For å si det slik. Altså, er det mulig? Hvordan skal vi få til det da? Jeg kan... Men hvis du snur deg vekk litt,
Og så skrur du av chatten. Nei, ja. Så kan det triks. Nei, jeg var oppe og jo! Det er så typisk. Når man endelig kommer opp, så forventer man det ikke, så man er ikke klar for det. Ja. Det gikk kjempefint. Most doomed to fall, det vet ikke helt om det var riktig nå. Ok, dette her er jo... Den var litt drøyt vanskelig, altså. Skal vi se. Der. Du var jo kjempeflink til å begynne med, da. Men det gikk over. Ja. Ok. Ja, spring! Nei! Det her nytter ikke med noe logisk tankegang i det hele tatt. Ok, å hoppe fungerer ikke tydeligvis. Vi må bare springe når vi kommer på der. Ok. Gud. Den siste der er så hissig. Ja, det gikk ikke så fint. Nei. Det var nesten det. Nei! Nei. Jeg står i ro. Nei! Nei! Jeg teleporterte feil. Gud. Er det mye? Ja, du fant sånn i hvert fall da. Nei, se her du. Se hva vi har gått glipp av. Kiste! Litt små gleder i hvert fall. Kiste også? Hva er det med den da? Ja, slime bowl. Sånne... De der. Hallo! Det er ikke så viktig. Må gå videre, ja. Det var kul, vet du. Hvorfor kunne de ikke vært sånn? Bjørn? Se nå, bare se nå. Ok? Ja, nå følger jeg med. Alle sammen, følg med! Teleporter riktig nå. Ja, fint. Nei. Ok. Nå, vet du, det er nå. Nå skjer det. Ha! Hent meg. Du bare står der med det skjepiske blikket. Ja, nå kommer jeg jo i hvert fall ikke over, da. Hent meg, da! Ok. Det var jo ingen problem. Det er sånn det ser ut fra denne siden, altså. Hopp. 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 Det er varmt i Norge. Ja, det er varmt i Norge. For tider. Det gikk. Nå er han Bjørn lei. Nei, jeg er ikke lei. Jeg er bare lei. Ja, sånne ting som det, for det er så unødvendig. Det var bra for deg nå at jeg ikke hoppet. Vil du vente litt? Ok. Sånn. Vi må være på rett vei, da. Checkpoint. Nice. Good. Men her oppe, hvordan kommer vi dit? Jeg vil ikke opp der. Nei, jeg hev sverdet mitt ned!
kan virkelig ikke ting bli noe verre. Der. Ok, let's do this. Sånn, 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 sånn. Der, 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 der. Igjen, vi er nødt til å få skaffa meg kameravinkel, for det der var så fantastisk. Det går så fint, og jeg bare tenkte, nå skjer det, nå skjer det, nå skjer det, nå skjer det. Og så bare, nei, jøss, han klarer det, og så bare, nå skjedde det. Sånn, her ligger denne hammeren, faktisk. Å, det er masse checkpoints bort over her. Uff, ja, det er varmt. Jeg har stolsmak i stumpen. Du går jo for mye massevis av coins, du. Ja, der rakk jeg akkurat å løsne igjen, og så bare derp. Siste jeg bryr meg om nå er coins! Ikke du, tydeligvis. Hopp, ok. Ok. Dette her som startet så bra. Vi skulle ha alle poengene i hele verden, vet du. Ah, det var det som bugget seg der borte. Å, se her! Et lite krypen! Og alle ting... Å, ja, det er jo Ender Chest. Ja, ok. Ok! Vi må fullføre dette her. Men skal denne veien, tror jeg? Ja, men jeg må bare se hva som er her. Åh! Takk skal du ha. Hvor er vi nå, egentlig? Nei, jeg skulle bare undersøke. Det straffa seg. Ja, for nå har vi havnet en plass vi ikke skal være. Tror jeg. Eller? Nei. Du, se på det der. Jeg vet også når vi kommer opp på bilen. Åh, se der, ja. Og forresten... du... Nei. Det er denne vi skal bruke for å komme oss av bilen. Vi må øve på... Det er den andre vi bruker på, da. Den her. Sånn. Piggy! Yay! Hadde grisen noen mat i magen? Ja, han hadde litt. Skal du ha? Kan jeg få litt mat? Åh, kista. Last quest. Hi, Buzz. I want to see through window how Andy is playing in a garden, but he is gone and... I don't know how to go down, but you help me, I hope so. Okay, your next task is to find way on the garage door, those green doors. Somewhere around there you will find a hidden passage where you finish all the quests. Good luck. Oh, and the reward for you is waiting in my back. Yeah. Ok, Ikke hent meg ennå. Vent. Jeg tror vi faktisk bare skal gå videre, for jeg tror vi må opp på den døra. Oh, Jesus. Jeg trodde jeg gikk ut forbi. Skal jeg hente deg nå, eller? Nei! Ja, men nå har jeg spart inn for masse tid.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og kan ikke lage Sesam Stasjon custom map? Ja, det kan jeg gjøre! Uh-oh! Ups! Hva gjorde jeg nå? Hva da? Wow! Jeg er bare besatt av de der myntene jeg ikke fikk tak i sted. Og jeg kommer ikke til å få sove i natt hvis jeg ikke henter dem. Dette her var en rar labyrint. Jaha. Men det var gøy. Nå gleder jeg meg til å prøve. Ja, men nå har jeg brukt den opp. Åja. Ja, da får jeg se på filmen jeg da. Han prøvde å lure meg ut forbi et stup. Sånn. Hvor er du hen da? Vent litt. Hva venter jeg på? Sånn. Nå kan du hente meg. Vær så god. Vær så snill. Sånn. Checkpoint. Ok, hopp. Og hopp. Og hopp, og hopp, og hopp. Hopp. Den her var jo kjempeenkel. Åh, I can see the end, I think. I can see clearly now the rain has gone. Mhm. Di-di-di-di-di-di. Almost there. Sure, you're almost there. Don't give up. Don't give up, var det det du sa? Don't give up. Don't. Do not give up. Do or do not. That is no try. Nei. To be or not to be. That is the question. Hvorfor dør du da? Nei, fordi jeg var opptatt med å snakke. Jeg trodde... Altså, nå var jeg helt i min jam, liksom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Go, bus, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Go, bus, go! Greit, jeg skal holde fred. Ja. Almost end. And this is the bonus zone. Now count your Pizza Planet tokens and place them in the wooden frames in each mini room. There are three frames in each room. Okay. We will count your points in the end. Okay. Da er 1, 2, 3. Mm-hmm. Der. Sånn. Count your Pizza Planet tokens. 3. Jeg har... Sånn. Skal vi se. 4. 5, 6, jeg har 1 til, da kan vi sette herene, kanskje? Er det mange vi har gått glipp av, tror jeg? 7, her? De ligger i enderkjesten vår. Åja. Er det enderkjest her? Vet ikke. Det skulle jo vært her, da. Vel. Det var kanskje ved forrige checkpoint. Jeg husker ikke hvordan siste var. Jeg holdt på å gå ut forbi. Vet du hva, da hopper jeg inn i game mode, og så fyker jeg bort og henter. Nei, men hallo, hvis du er i game mode, hva kan du gjøre da? Hæ? Når du er i game mode. Ja, hva kan jeg gjøre da? Ja, da kan du gå inn i inventoryen din. Ja.
Så kan du hente fram Ender Chest. Det ligger under dekorasjonsblokker. Det er kanskje litt smartere enn å lete etter chest. Det er ikke rart vi bruker lang tid på det, vet du. Ok, skal vi se. Ender Chest, Ender Chest, Ender Chest. Der, Ender Chest. Sånn. Ok, da har vi tokens. Jeg har plassert 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mm? 9 stykker skal vi ha. Har du plassert mer? Nei, jeg har ikke noe mer. Var det ikke kisten her? Nei, jeg har jo tatt ut alt som var i kista mi. Ja, men, åja. Jeg kom på det var en vanlig kjest. 6, 7, 8, 9, 10, hvor funker det ikke? Der, 10, 11, 12, nei, 12, 12, jeg blir så fascinert, altså. 13, det er så sykt mye detaljer. 14, 15, go back to spawn point, nei. 15, det må være mer plasser. 15, vet du hva dette er? Nei. Det er miniatyrutgave av huset. Det er det, vet du. Det er det? Nei, ja. Så kult! 15... Skal vi kjøre om åpne loftet, da? Nei, det er ikke noe god der. Hmm. 15... Ja, men det er jo ikke plass til alt! Vi har funnet så mye at det er ikke plass... At det er ikke plass. Ok, 15, 16, 17, 18 har vi. Vi har funnet 18 stykk. 18 stykk. Jeg er kjempeimponert. Ja, jeg er imponert. Dette her var et veldig, veldig bra kart. Men jeg har seriøst vondt i kroppen av å sitte her nå. Oh, wow. Se. Wow! Hæ? Jump her. Hva gjorde du? Jeg sendte oss til spawn igjen, jeg. Ja. Men ok, da hadde vi 18. 18 ganger 5 er hvor mye? Vent litt nå. Ja, finn frem en kalkulator du nå. Det er en kalk. 18 ganger 5, det er 90. 90. Pluss 64. Ja. Pluss 64. Ja. Pluss 27. Ja. Pluss 2. Hva er det for noe? Det er totalskåren vår. Nei, for vi har 32 pluss 2. 281 poeng. Yay! 281 poeng! Jeg har ikke peiling på om det er mye, men jeg synes det var bra. Samme hva, jeg er fornøyd. Ah, se her! We did it! Ok, da får det være opp til dere i kommentarene, folkens, om dere vil at jeg og Tria skal spille flere custom maps. Vi er gira på det i hvert fall. Ja. Jeg synes vi gjorde en god jobb. Nå tok vi alltid ett kjør, så jeg begynner å bli hes, og jeg har vondt i ryggen, og så nå skal jeg bare slappe av resten av dagen. Nå er det rett og slett ikke bare velstånd lenger. Nei, Så det var Toy Story 2, folkens. Jeg håper dere vil se mer custom maps. Bare si ifra i kommentarene. Trykk like, ikke glem å abonner. Så ses vi. Snakkes, Trine. Hva er det som skjer her nå? Vi snakkes, ja. Hvis jeg ikke dør. Ok, tata. Hvor ble du da? Jeg er her. Åja, jeg vet ikke hvor her er. Det er sikkert fint.